President. Ja, igjen så har vi, president, fått høre sist Høyre satt i regjering, så skjedde det lite og ingenting. Jeg har lyst til å minne både statsråden og andre om at sist Senterpartiet satt i regjering, så skjedde det enda mindre. Og faktisk også sist Arbeiderpartiet satt i regjering, så skjedde det mindre enn når Høyre satt i regjering sist. Og ikke et forslag hadde vi i budsjettet, blir det sagt. Da må jeg få lov å friske litt på hukommelsen. Vi foreslo et av de prosjektene som er helt gryteklare, og som er helt uforståelig at ikke er fremmet allerede, nemlig Ulrikstunnelen i Bergen, som et eget OPS-prosjekt, og la inn 50 millioner kroner til planlegging av det. I tillegg så har vi 50 milliarder på et vedlikeholdsfond med 2,5% til vedlikeholdsformål. Bare så er vi minnet om det igjen. Regjeringen satser på jernbanen, og jeg har lyst til å gi anerkjennelse til det. Jeg synes det er bra, jeg. For det har vi vært enige om i dette huset. I hele forrige periode så dannet det seg nærmest et jernbaneforlik at vi skulle satse på jernbane fremover i Norge. Ja, vi ba sågar om å få en utredning om hvordan vi kan bygge en moderne jernbane i Norge. Det var alle enige om, bortsett fra FRP. Og det er det som har vært styringsdokumentet fremover. Der ligger også kravet om 250 km dimensjonerende hastighet. Ikke for det at det skal kjøres i 250 km på alle intercity-strekninger der det er tett mellom stasjonene, men fordi at det på sikt, forhåpentligvis, også vil komme langdistansetog som skal bruke det samme nettet, og da er det hensiktsmessig at de kan holde den hastigheten for å ivareta det som er da kravet for et høyhastighetstog. President, allerede i dag så ser vi store fremkommelighetsproblemer for både næringsliv, pendlere og lokaltrafikk i innflytningsområdene til de store byene. Og det er i ferd med å bli et stort problem, som jeg tror vi er jo flinke til å lage forlik i dette huset, og føler siden så ender vi vel der at vi må ha et forlik på dette også, for det blir så stort at det kommer til å stoppe opp. Og en av grunnene er at vi bruker alt for lang tid på å planlegge. Og der har jeg også lyst til å gi en anerkjennelse til den forrige samferdselsministeren, som tok initiativ til å få ned planleggingstida og se hva vi kunne gjøre for det. Vi var veldig tydelige på fra vår side at det er mulig å komme ned på halvparten av det vi har i dag, nemlig 5 års gjennomsnittlig planleggingstid. Og det bør være et mål vi alle bør streve for å nå. Så snakker vi om Oslo-området og fortetning og infarkt og så videre. Men det er faktisk ikke bare Oslo-området. Det er også Bergens-området, det er Trondheims-området og det er Stavanger-området. De er bare ikke kommet så langt så at det er blitt så tydelig enda. Men ser vi de demografiske endringsstrukturene som er på gang, så vil det også komme der i stort monn. Derfor gjelder det nå å handle før vi er kommet i uføre. Ja, vi har sagt at det er et mål for oss å ha hele InterCity utbygd innen 2030. Det mener vi er et realistisk og godt mål, men vi er nødt til å organisere oss helt annerledes hvis vi skal få det til. Det vil jeg også være veldig tydelig på. Og det savner jeg. Det savner jeg litt fra denne regjeringen. De har altså en Soria Moria-erklæring hvor de åpner for prosjektfinansiering. Veldig bra. Men det skjer ingenting. Vi har ikke fått noe som minner om prosjektfinansieringsmetoder eller prosjektorganiseringsmetoder. Til tross for at de beste prosjektutviklerne i Norge står på seminar etter seminar, hvor jeg er helt sikker på at også regjeringspartienes medlemmer er til stede, og sier at det er løsningen, da skal vi greie å få det til. Vi tror på det. Vi kommer til å gå inn for sånne modeller. Vi vil ha et eget selskap for å ivareta hele InterCity-utbyggingen. Og vi tror også at for å få dette til, så må vi organisere Jernbaneverket som forvaltningsetat annerledes. I dag er det preget av årlige budsjetter, langtekkelig planlegging, klattvis utbygging, og dette forsinker. Ja, det er fristende å sitere fra Jernbaneverkets mann på vårt seminar igjen. Vi har bygget for sakte og for dyrt, det sier Jernbaneverket. Høyre vil ha nye ideer for å få fart på jernbanen.